Jeg er flettemamma. I dag har jeg med meg datteren min Lea, og vi skal vise hvordan du kan lage en splittet femflette. I boka mi, Fletter for alle, så har jeg vist en splittet femflette herifra og ned. Det jeg har lyst til å gjøre nå, det er å vise deg hvordan du kan lage den som en utenforliggende femflette helt fra toppen. Så vi får med teknikken hele veien, for det er en ganske stilig og annerledes teknikk. Hvis du kan en vanlig utenforliggende femflette, så vet du at håret deles i 5 til å begynne med, at den ytterste delen legges under den ved siden av, og over den ved siden av der igjen. Og det samme gjør du fra begge sider. Vi skal gjøre akkurat det samme nå, men i stedet for å legge hele delen under, så skal vi dele delen i 2, og legge en over og en under. Nå skal jeg vise deg. Begynn med å dele håret. Ta en del hår fra fronten, kam det bakover. Jeg har fuktet håret godt som du ser. Nå jobber jeg med ganske mange deler av hår som skal gå over og under og sammen og sånt, så da er det greit å ha godt feste, og det får jeg ved å ha fuktet hår. 5 deler hår, 1, 2, 3, 4, 5, som er hentet ut fra øvre del av tinningen på begge sider av hodet. Starter med, du kan få snu hodet litt til, Lea, for jeg starter med å dele den ytterste i 2. Altså den veien, skal vi se. Ikke overfra og ned, men på midten. Horisontalt heter det vel? Ja, horisontalt. Og så legger jeg en over og en under delen ved siden av. Så møtes det en på andre siden, før begge to går sammen over den midterste. Nå er vi ferdig fra ene siden, så vi delte delen i 2, vi la en over, en under, la dem møtes på andre siden, og så legger vi den over denne midten. Så skal vi gjøre det samme fra andre siden. Snu hodet litt igjen. Deler vi i 2. Jeg skal dele den litt mer jevnt. Sånn. En del over, en del under. Kan du snu tilbake igjen. Samle deg. Og legge deg over denne midten. Det er en vanlig femflette, en splittet femflette, der vi har laget en hel omgang nå. En fra begge sider. Og det vi nå skal gjøre, er at vi skal begynne med å ta inn hår. Håret skal tilføres den ytterste delen. Jeg legger en over og en under, sånn som vi gjorde i første omgangen. Og så tar jeg med nytt hår fra hårfestet i tinningen, langs tinningen, og bakover, og det håret skal legges sammen med den underste delen, altså under delen ved siden av, som du vil gjøre på en vanlig utenforliggende femflette. Så skal det legges over den som er i midten. Dele den i 2. Legge en på den ene siden og en på den andre siden av denne siden av. Legge den på plass. Det spiller ingen rolle om du legger på plass håret samtidig, eller du legger det på plass først og henter inn hår. Ofte synes jeg at den har bedre kontroll. Så jeg gir litt tips om happ, men ofte synes jeg har bedre kontroll på håret ved å legge den helt på plass. For nå kan jeg slippe handa og jobbe med håret nedover, og så kan jeg ta den igjen, og så vet jeg at den ligger på plass i midten der den skal. For jeg har låst fletta sånn. Sånn. Da er den klar igjen. Fra andre siden, da har vi 5 deler. 1, 2, 3. Den ser litt rar ut. Ikke bry deg om den, for det er den fletta som skal dannes i midten. Det er den delen som ligger der. Men den skal ligge sammen med den andre delen som kommer underfra, og det ytterste håret. Da er vi klar igjen fra venstre siden. Del i 2. Over, under. Hår inn. Legger det sammen med under. Hvis du legger merke til håret her, så prøver jeg å ta hår som ligger mest mulig beint inn mot fletta, sånn at resultatet blir fint. Legger det sammen med og over. Del i 2. En på hver side. Inn i midten med den. Og så skal vi ha inn hår. Og så blir den litt løs her. Nå skal vi se om vi klarer å trekke den til ved å dra litt i. Du kan stramme fletta ved å ta 2 deler en vei og 3 deler en vei, og så strammer du den litt, sånn at vi får
Og så legger du merke til måten jeg låser fletta på. Jeg skubber den innover mot bakhodet. Dette kreves at du låser den litt grann for at det ikke skal skli opp. En på hver side. Ta inn nytt hår. Sånn. Så skal vi legge det på plass over midten. Så skal vi gjøre det samme fra motsatt side. Deler vi håret i to igjen. Legger en over, en under. Tar vi med det siste håret langs hårfestet her. Skal vi se. Legger det siste håret med. Inn under. Sånn. Og så skal det gå sammen med den overdelen. Sånn. Der. Så har vi igjen avslutningen. Før vi jobber nedover den, så går jeg over fletta, og så drar jeg litt grann, for å løsne litt. Dette her er en forholdsvis stram flette, så det er lurt å løsne litt underveis. Og så kan jeg dra mer igjen etterpå. Her ser du på en måte det mønsteret jeg vil ha frem. Det er akkurat som det ligger en flette med bue rundt, og så ligger det en annen flette på toppen. Vi fortsetter på samme måte som det også står oppskrift på i boka, som en splitta 5 flette her nede, uten å ta inn hår. På hver side, rundt den ved siden av, og hele tiden samles og over. Stoppe opp og trekke litt grann. Grunnen til at det er lurt å gjøre det litt underveis er fordi at han blir litt fast. Han er litt sånn tredimensjonal, den fleste her. Så da er det lurt å trekke litt underveis igjen. Ok, da er vi klar for siste innspurt på nedover her. Da er det siste rundene. Deler vi den i to. Samler, legger over. Deler i to. Samler, legger over. Hvis du skal lage den her som en ren splittet 5 flette som oppskriften i boka, så er det å jobbe her nede. Og det er veldig lurt. Jeg vil anbefale deg å begynne med å jobbe der i stedet for å begynne på toppen. For det er litt vanskelig når du skal ta inn hår og sånn. Begynn med den. Tren deg litt på 5 flette, og tren deg på å lage den her enten i hestehale eller i det løse håret der nede. Og så avanserer du til å ta med en utenpåliggende på toppen etterpå. Så nå tror jeg at vi skal si at det er greit. Legger den på plass i midten, og så går jeg over her nå, og så trekker jeg litt grann, sånn som jeg har gjort hele veien, for å løsne litt. Og så skal jeg fortsette å gjøre det mer etterpå. Men det er lettere å løsne spesielt disse her. Det er bare underdelen jeg skal dra i på den fletta. Det er lettest å gjøre det før strikken er satt på plass. Sånn. Så kan jeg sette på strikk. Og så skal jeg gå over og trekke litt igjen, sånn at vi får fram det preget av at det er en flette som ligger under den andre. Og da liker jeg å dra på begge sider samtidig, sånn at jeg har kontroll på hvor masse hår jeg drar ut. Jeg ser at det blir rimelig jevne. Og her kan du godt dra litt, sånn at du får litt sånn effekt ut av den. Du ser på andre siden av fletta, så ser den helt. Så hvis du hadde fletta omvendt, hvis du ikke hadde lagt håret over, men hadde lagt under, da hadde du fått det uttrykket på andre siden. Så derfor er det viktig at den kommer, for å få frem akkurat denne effekten med på en måte 2 fletter oppå hverandre, så er det viktig at du legger den over den midterste hele tiden. Sånn, avslutningsvis går vi over med en kam, lar den gå lett inn til fletta. Det var flett. Jeg fikk masse kommentarer på Instagram når jeg la den ut første gang. Og den ble til en kveld når jeg satt og eksperimenterte med en splittet 3 fletter. Så fant jeg den her må kunne gå an å lage med 5 også. Og det har vi nå laget. Der er den splittet 5 fletter som utenpåliggende flette klar. Så skal vi ta en siste spinn.